Fremdeles møter vi kveldens hovedgjest, som er Oddbjørn Hjelmeset. Hei, Oddbjørn. God dag, Oddbjørn. Jeg må si jeg ser uforskammet bra ut i dag. Så, ja, nå skal jeg være gjest i enda et talkshow, da. Og sikkert nok en runde med masse spørsmål som jeg har fått 1000 ganger før. Men er det hva slags spørsmål er det jeg pleier å stille meg egentlig i slike talkshows her? Ja, jeg får jo mye spørsmål om, spesielt om is i røbben. Vil jeg ha det, da? Ja, men det kommer sikkert til å spørre meg om langrennskarriere. Så hvordan vil jeg egentlig oppsummere den? Ja, jeg skal oppsummere langrennskarriere, så var det mye. Først en glad gutt, og så var det masse dårlig i magen, og så var jeg så heldig å få med noen medaljer. Liksom. Så det, sannsynligvis er det fort gjort. Ja. Det er ofte sånn. Jeg må jo si at jeg håper jo at jeg spør meg om 2007 da. Det ble kåret til årets navn på idrettsskallen. Etter å ha gått Birkebeina på treski. Det husker jeg feil nå, kanskje? Ja, nok. Eller husker jeg feil? Jeg husker vel, jeg gikk vel ikke på treski. Jeg er ikke så... Nei, jeg gikk nå på glassfiberski, ja. Det var det, ja. Kanskje jeg kom til å spørre om min nye karriere i fjernsynet. Det kan det være, for jeg har jo begynt i fjernsynet nå, og jeg klarer ikke helt å huske hvordan jeg startet egentlig i fjernsynet, som ekspertkommentator nå, egentlig. Når jeg begynte som ekspertkommentator, så var jeg... Da kom jeg i mål i OTP 2011, og vart nummer 7-8, tror jeg. Og da kom TV2 til meg og så sa han, nå går du så dårlig på ski, Oddbjørn, så nå tror jeg du får bli ekspertkommentator. Så, og da var det bestemt. Så enkelt er det for jobb i TV2. Hvis ikke jeg husker helt feil, så har jeg begynt å snakke kinesisk faktisk på en pressekonferanse også. Og, men hva svarte var det egentlig jeg sa for noe? Ja, hva var det jeg sa da? Det var i alle fall ikke noe betydning, og spørsmålet jeg fikk, det var sikkert veldig bra. Eneste jeg husker av det var at han som stillet det spørsmålet, han røyste seg og gikk. Og da slapp jeg å svare på det spørsmålet egentlig, så da var jo det greit. Hvor var han fra? Han var fra Japan. Åja. Og du prøvde å snakke kinesisk? Eller jeg prøvde å snakke... Vi prøvde å snakke kinesisk? Tenk fra Japan. Ja, jeg prøvde i hvert fall å si et eller annet. Ja. Noe sånt? Eller hva var det du sa? Ja, jeg husker egentlig ikke. Det var bare en setting der som gjorde at det hadde vært veldig bra. Det var fantastisk moro der og da. Men hans journalisten, han ble lei seg og gikk. Så han slutta. Han slutta på dag igjen. Jeg hater når det skjer, kan du si. Ja. Men morsomt, det var morsomt. Det var faktisk noe av det mest morsomme jeg har gjort i livet mitt. Nei, jeg må si tiden den flyr, så jeg får vel bare si at jeg får vel gjøre meg klart. Jeg går inn og så tar meg av dette her talkshowet og sier nå ser jeg bra ut, så nå føler jeg meg klar. Så det var kjekt å snakke med meg igjen. Så nå går vi inn og gjør en bra figur. Dette blir bra. Lykke til. Mine damer og herrer, her er han. Ta vel imot Oddbjørn Hjelmeset.